Hvordan skrive en god CV? Den traditionelle CV'en fortsatt det viktigste dokumentet du må ha når du søker på en jobb. En god CV må raskt kunne skille seg ut fra mengden for å ende opp i ja-bunken. Sørg for at den enkel å lese og uten skrivefeil. Og at den inneholder kontaktinformasjon, utdannelse, kvalifikasjoner og oversikt over tidligere arbeidserfaring. Husk å tilpasse CV'en din til jobben du søker på. Sørg for at den raskt gir en oversikt over hvorfor du passer til stillingen og hva du kan bidra med. Har du oppnådd gode resultater i en tidligere stilling? Vektlegg dette. Det det som kan få CV'en din til å skille seg ut. Kort oppsummert. Tilpass CV'en til jobben du søker på. Sørg for at den ryddig og enkel å lese. Innholdet må være korrekt. Les korrektur og sørg for at den ikke inneholder skrivefeil. Se manpower.no for eksempler på gode CV'er.